Når jeg var 22 år gammel, så fikk jeg vite at jeg hadde en svulst i ryggen. Midt i ryggsøyla mellom to ryggvirvler. Det ga svar på hvorfor jeg i mange år hadde slitt med sterke ryggsmerter. Som i lengre perioder gjorde at jeg ikke klarte å sove liggende. Eller løpe, eller å sparke fotball, som var min store lidenskap. Størrelsen på svulsten og plasseringen av den gjorde at legen min på Rikshospitalet fortalte meg at den kunne ikke fjernes. Og at ting ville forverres, og at jeg ville bli sittende i rullestol når jeg blei mellom 30 og 40 år gammel. Om den var godarta eller ondarta, de visste de heller ikke på dette tidspunktet. For meg så var det en brutal beskjed å få. Glad i livet, og glad i å være i aktivitet, og glad i trening. 20 år gammel, altså 2 år før dette, så hadde jeg hatt min omvendelse til å følge Jesus. Så når denne beskjeden kom, så fikk jeg oppleve kraften i det kristne fellesskapet på en måte som jeg aldri kommer til å glemme. Ja, til stadighet så fikk jeg hilsener og beskjeder fra venner og familie om kristne og menigheter som ba for meg. Jeg husker at jeg en gang lukka øynene mine, og så så jeg for meg norgeskartet. Og på det norgeskartet så jeg små flammer rundt, ja, særlig hele Oslofjorden, men også andre steder av landet. Og flammene, det var bilder på menighetene som ba for meg. Mange av de, ja kanskje de aller fleste, var folk jeg ikke kjente. Det ble en øyeåpner. En opplevelse av å være en del av noe større. Guds familie. Ja, det satte spor for livet i en ung gutt. Så sitter jeg her i dag, frisk. Og jeg gleder meg til, når restriksjonene tillater det, å starte å spille innebandy igjen. Til neste år så krysser jeg faktisk 50-årslinja, for i 1997, 24 år gammel, så klarte legene å fjerne svulsten i det som de omtalte den gangen som en radikal operasjon. Etter 8 timer på operasjonsbordet og 2 måneder på sykehus hvor jeg måtte lære å gå igjen, så kunne jeg dra hjem uten svulst i ryggen. Jeg takker en god Gud og gode lege for akkurat det. Og jeg takker Gud for alle som ba for meg. Guds familie, som jeg får lov til å tilhøre. Så vet jeg at alle historier ikke er sånn. Jeg har også min del av svar på bønn som ikke blei som jeg hadde håpet. Jeg vet at det kan låte som vanskelige tanker å finne trøst i. Men i det store bildet så er en god rygg noe midlertidig, men å være en del av Guds familie, det er evig. Så jeg har lyst til å oppmuntre oss alle i dag til å løfte hverandre opp i bønnen. Til å vise omsorg og kjærlighet til dem som strever, ja, til dem som akkurat nå har det vondt. Ja, omslutt dem i bønn, og la dem høre det. Og la dem kjenne at de er en del av Guds familie, for vi trenger hverandre. Paulus, han sier i Galaterbrevet kapittel 6. La oss ikke bli trette mens vi gjør det gode. Når tiden er inne skal vi høste, bare vi ikke gir opp. Så la oss gjøre godt mot alle så lenge det er tid, og mest mot dem som er vår familie i troen. Ja, må Gud velsigne deg.